St. Olavs hospital har, sammen med Oslo universitetssykehus, flerregional behandlingstjeneste for nyfødt kirurgi. Tjenesten ble opprettet i 1995 og innebærer behandling og oppfølging av nyfødte med kirurgisk behandlingstrengende tilstander og misdannelser, med unntak av hjerte- og sentralnervesystemet. Mange av tilstandene er sjeldne, og det totale antall inngrep på nyfødte på landsbasis er relativt få, slik at det av hensyn til kirurgi og anestesikompetanse ikke er hensiktsmessig å ha denne tjenesten flere steder.